Jeg ble kjent med spillmagasinet Level Up den 16. oktober 2012, da de anmeldte Pokémon Black and White versjon 2. Da jeg så anmeldelsen og de andre spaltene, ble jeg helt hekta. Det var sesong 3 av serien, og Carl var en debutant som programleder. Gjennom denne sesongen har jeg sett anmeldelser som får meg til å kjøpe de spillene, og spille dem. I sesong 4 var det oppturer, blant annet Oculus Rift, Minecraft-konkurransen der man skal bygge den beste levelet på kvarteret, og ikke minst straffen til Rune etter han har tapt i den sesongens duell. Sesong 5 startet som en kanon på grunn av anmeldelse av GTA 5, Pokémon X og Y, PlayStation 4, og ikke minst Spillexpo 2013 da jeg møtte Carl og Rune for første gang. I sesong 6 har alt forandret, blant annet ny intro, ny musikk, og nye anmeldere. Jeg søkte som spillanmelder, men fikk ikke jobben. De nye anmelderne gjorde en god jobb, spesielt Jan Martin Svensen som anmeldte Hearthstone, som jeg spiller i dag. Det var mange ting som er interessant i reglene, spesielt oppgravingen av verdens dårligste spill, E.T., som er begravet i ørkenen. Det beste i denne sesongen var musikkvideokonkurransen, egnet for The Trial Fusion-spillet. Jeg var mega fornøyd med musikkvideoen min. Den var med i en montage som Level Up har samlet opp de som nesten vant, inkludert meg. I sesong 7 skjer det ikke så mye spesielt, bortsett fra test av Xbox One, Rune som ble hektet av Destiny, og Super Smash på 3DS og på Wii U. Sesong 8 var veldig stas. De har laget episode nummer 100 helt spesielt, nemlig en musikal. Det var tøft gjort av redaksjonen. Mot slutten av sesongen var det en heldig vinner som vant masse stash fra komplett.no. De har renovert soverommet hans til en skikkelig spillerom. I den siste sesongen var det helt annen type duell. Hele redaksjonen ble delt i to lag for å vinne en splitter ny NES. En virkelig reality-serie. Mange gode spill ble anmeldt, og når vi nærmer oss slutten av sesongen, fikk vi alle sjokkmeldingen på Level Upcast at Level Up skal legges ned. Det såret meg veldig. Uansett hva de i redaksjonen skal, vil jeg savne dem. Carl, Svensen, Storm-Lars, Bjørn og Nick vil jeg ikke savne. Fordi de er YouTuber som jeg personlig følger. Tusen takk for alt du har gjort mot oss, for oss. I dag i fremtiden vil du alltid huske det spillmagasinet som gir oss gode spillhjerter. Takk for meg.